Velkommen. Vi skal i denne filmen få en introduksjon til variabler. I programmering så er variabler helt sentralt og brukes veldig mye. En variabel i programmering fungerer omtrent på samme måte som i matematikken, det vil si at vi lar et symbol erstatte i en eller annen verdi. Denne verdien kan også endres underveis. Når vi skal lage en ny variabel i programmering, så bruker vi kommandoen var. Og så må vi gi variabelen et navn, og det kan vi velge selv. I dette tilfellet så velger jeg å gi variabelen navnet min tekst. Når vi lager en ny variabel, så kalles det å deklarere en variabel. Så nå har jeg altså deklarert variabelen som heter min tekst. Jeg kan nå gi en verdi til min tekst. Jeg kan gjøre det ved å skrive bare navnet på variabelen. Og så sier jeg at det skal være lik en verdi. I dette tilfellet så er verdien en tekst. Så jeg skriver da, hallo, verden, slik. Det jeg har gjort nå er å tilordne en verdi til variabelen. Det som er, som måten man bruker dette på, er at hvis jeg nå i console.log skriver ut variabelen min tekst, så vil innholdet i variabelen min tekst skrives ut. Console.log og navnet på variabelen vil altså gi et resultat ved at man skriver ut hallo verden. Hvis jeg endrer variabelen, dette er en test, slik, så kan jeg lagre og laste siden på nytt. Da ser vi at det er det som skrives ut. Og det som er verdt å merke seg er at kommandoen console.log min tekst, den er det samme hele tiden. Så jeg har nå endret på innholdet i variabelen. Og dette er veldig gunstig i programmering, for da kan vi bruke variablene rundt om i programmet, og så kan vi la innholdet endres.